Hallo, mitt navn er Eirik Sæther Hove. Jeg er også kjent som Eirik Jojo. To nye triks. Første trikset er stop and go. Og andre trikset, det er The Robin Hood. Dette er to veldig kule triks, og det er ikke alt for vanskelig å lære. Det ser veldig vanskelig ut, men med riktig framgangsmåte og god teknikk, så får du til ganske lett. Først vi begynner med stop and go. Hvis du så forrige episode, så lærte vi Brain Twister. Vi skal starte på akkurat samme måte. I denne posisjonen her. Men i stedet for at vi snur den over, så skal vi fange den. Da er det viktig at du har en responsive jojo. Så spin star, eller en med runde kanter. Gi en sleeper. Drag opp jojoen med at du kaster den der i ned. Trekk ut tråden imellom de to diskene på jojoen, sånn at den er i midten her. Men for at trikset skal gjøre skikkelig, så må du holde hendene på en spesiell måte. Kaste handa di skal være underst, så skal den motsatte handa di være på toppen. Når du gir denne rykket, og du får den i handa. Kaste handa under, motsatte på toppen. Og oppi. Nå er vi i en posisjon der du skal gi den fart igjen. Og da kommer jojoen til å spinne denne veien. Så da dreier du kastehanda di ned, og motsatte handa skal opp. Da ser du at begge to dreier jojoen mot samme vei. Motsatte handa di skal opp, kastehanda skal ned. Da setter du i gang jojoen igjen. Veldig stilig triks. Utfordringen du kommer til å møte på, er når du skal ha den opp i handen. Noen ganger så vil du ikke den, og noen ganger så vil den. Trener du lenger nok, så får du kontroll på det. Du kan gjøre trikset enda kulere med å legge til et triks som heter The UFO. Det har ikke vi lært enda, men sånn ser det ut. Akkurat samme måte. Bare at her, i stedet for å ta den rett ned, så snur du jojoen horisontalt. Og igjen. Før du begynner å øve på det, så må du begynne å få igjen den originale. En skikkelig sleeper. Mellom de to diskene. Opp i handa. Opp med den motsatte handa. Og ned med kastehanda. Så er det opp. Og sånn gjør du stop and go. Så neste triks vi skal gjøre, det er The Robin Hood. Det lærte jeg faktisk ganske noe nylig. Jeg så noen gjøre det, og jeg tenkte, dæsken. Så jeg ville lære det, og nå tenker jeg å lære det til dere. Du kan først begynne med jojoen død. Lag deg en C-formen her. Pass på at tråden holder seg på tommelen. Ta to fingre. Hent pila. Plasser de to fingrene opp av den tråden her. Så dreier du den bak. Til den kommer helt hit. Cirka 10 cm. Du slipper, og det som vil skje med jojoen, det er at den vil automatisk få dette rykket som gjør at den går opp i handa igjen. Jeg sleit litt selv i starten, fordi når den kommer opp i handa, kommer den veldig ukontrollerbart. Så det er teknikk som må inn. Øv på den. Uten spill. Få igjen denne kule motionen her. Når du føler du kul nok, så kan du prøve å gjøre det med spin. Vær klar på at jojoen kommer veldig uforventet. Noen ganger så vil ikke jojoen komme opp i det hele tatt. Og det er fordi kanskje jojoen ikke er nok spin. Eller fordi han ikke klarte å respondere til rykket. Du vil slite litt med å få tak i jojoen. La handa di være litt sånn slakk. Ikke for slakk, for du skal gripe tak i den, men ikke anspenn deg og prøv å få tak i jojoen. La den komme til handa. Sånn at handa lukker nesten av seg selv. Bare vær klar for å få tak i den. Så vil den automatisk komme i fella. Og sånn. Gjør du stop and go. Og Robin Hood.
Tusen takk for at du så på. Neste gang skal vi lære deg split theorem. Vi ses da.